to go ahead, cross the nation, and I wanna shout, hey. Touch my body, all from left to right. Suddenly my muscle starts working, I have to get on my feet. Little frightening and some lightning. In the evening, more of lightning. Spotlight hits me and I love all the light. Once again I'm feeling desire. I think I need to get up to change that tire. Pushing on down my tights, and my chest is lovely. Turn on the light. So happy that I could cry. Look like a handsome guy, and it keeps on giving me, keeps giving me. I'm getting sugar pies. Pushing on down my tights, and my chest is lovely. Turn on the light. So happy that I could cry. Look like a handsome guy, and it keeps on giving me. You know, keeps. Oh, vive France, que j'ai... Oh, vive France, que j'ai... Oh, vive France, que j'ai... Non, il y a... Il y a un moment, non, c'est bon. Ok, melon, melon, reste, elle est reste, mais c'est un old day. Ok, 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 Nei, jeg mener... Altså, pyroteknikk har en million bruksområder. Kan brukes til hva som helst. Kom igjen, gi meg utfordring. Matlaging, da, for eksempel. Matlaging? Ingen problem, herregud. Ja, hvordan liker du pølsen din? Medium eller well done? Nei, well done er fint. Well done, det skal bli. Har du flere utfordringer? Ja, hva med å sjekke damer med pyro, da? Det er jo lett. Bare si hvem som helst hvem jeg skal sjekke opp. Det er ingen problem. Jeg tenkte du kan få en date med hun du hadde med hjem fra byen, kanskje? Hun greier, ja. Det er i hvert fall ingen problem. Hva er det du vil? Smil og vær glad. Ikke vær lumpen. Kom ut en tur. Få fart på pumpen. Jeg har ikke lyst til å være til noe særlig til bry. Vil du være med og ta en kopp kaffe, kjære Gry? Gir? Gir? Helvete. Kommer du til å drive med pyro lenge? Du, jeg trives så godt med det her at jeg tror jeg kommer til å drive med det resten. Velkommen hit, Truls. Hva i all verden var det som skjedde? Hva skal jeg si? Altså... Hva skal jeg si, hva skal jeg si? Det er klart, jeg har vel gjort det som ganske mange andre har gjort før, men jeg har tatt meg to drinker for mye da. Ja. Problemet er at jeg gjorde det foran hele Presse-Norge. For at, Harald, jeg synes vi hadde en ganske god idé. Ja. Og det var at du skulle servere Dry Martinis til kjendisene på den røde løperen på James Bond-premieren. Og for hver du serverte, så skulle du drikke en selv. Mm. Ja, det var en kanon i det. Takk skal dere faen meg ha. Ja, men du, altså, du er en voksen mann, du kunne sagt nei. Ja, du har rett, jeg kunne sagt nei, men så synes jeg det var litt artig selv også. Jeg må jo innrømme det, altså. Men hvordan gikk det egentlig? Det nei, altså, lenge gikk det jo kjempefint. Ja. Men så, det er klart, i en sånn dry martini, så er det ganske mye sprit, og... Ja. Jeg anbefaler ingen å drikke mange av dem, det er ikke bra, altså. Ja. I tillegg så hadde jeg fått beskjed at du skulle komme en 3, 4, kanskje 5 kjendiser. Ja. Det kom ganske mange flere. Ja, ok. Hyggelig. Godt film. Aksel! Kom hit, Aksel. Det var hyggelig å se deg. Kan jeg få lov å bli på en dry martini?
Det er James Bond-drinken. Ja, det er en veldig liten en. Liten en, ja. Skål! Går det bra med deg? Det går det, ja. Er vi kvitt skålen? Du ser jo fantastisk ut. Legger du på høy, du? Det smaker ikke godt. Jeg begynner å kjenne det. Men det er jo kjempegøy. For det er også god stemning her. En fotograf! Wow, herregud. Jeg elsker premiere. Yeah. Herregud, dette er så koselig. Det er jo superstemning her. Åh, oh, merker jeg. Nett i løsteren at jeg blir dårlig. Nett i løsteren at jeg blir dårlig. Du insisterte på å komme hit i dag? Ja, jeg må si takk for det. Jeg er her for å lansere den nye DVD-en min. Ja. Ja vel, hva slags DVD snakker vi om her? Du, det er basert på en genial idé. Det betyr at jeg, Truls Svensen, reiser til helt ukjent plass, Nordkalotten, er der i 365 dager, og rett og slett filmer alt jeg gjør, og gir ut DVD. Ja. Men ligner ikke det veldig på det Lars Monsen nettopp har gjort, liksom? Det blir veldig påstand mot påstand, sånn jeg sier. Men her er i hvert fall DVD-en. Ja. Nordkalotten 365 med Sven Nordin? Så. Altså, Truls Svensen er jo ikke så kjent navn, så derfor brukte jeg heller Sven Nordin. Og han, altså, alt han gjør er jo gull, sant? Så det kommer til å selge som bøtte i Spanien. Men har du klarert det her med Sven Nordin? Du, det tenkte jeg lenge på, men jeg har latt være, da. Og det har jeg gjort med hensyn både til han og til meg, såkalt win-win situation. Han Åge, vet du, han er jo, han har følt meg bestandig da, han er jo, men han er jo helt bort, vet du. Hva er det du ser på nå, Åge? Det er jo ingen der! Ingen reaksjon. Mens han Svein derimot, han er en rebell, han, det er umulig å holde styr på han. Hva er det som synes jeg ser? Du må ha en sånn egen tone, sånn. Hva er det som synes jeg ser? Du må ha kortet ordene. Du er forstående. Hva er det som synes jeg ser? Vet han, den rasen der forstår avkortet ord, hvis man sier det fort. Hva er det beste med å være sånn alene ute i naturen? Åh, det er mann mot natur, det kryr og fara her, men jeg overvinner dem alle, det er ingen problem. Nå hadde det skjedd meg noe, så det er ingen hele Norge som kunne ha reddet meg. Men du kunne ikke ha fått hjelp på den barnehagen som er på tur rett der borte? Hva er den første natta i teltet vært? Den har vært helt mildest, vil jeg si. Vi har ikke sovet nesten et sekund på grunn av sult. Vi jobber på å dø av sult her nå. Har du noen plan for hvordan du kommer til å løse det, eller? Vi må få tak i et eller annet dyr. Få stek det. Hva slags dyr tenker du på? Et eller annet. Det kan være hva som helst egentlig akkurat nå, merke. Steker du Svein nå? Nei. Du er gal. Herregud. Hva er det du gjør for noe da? Jeg vokker han. Entertainment. Kan du utdype det? Shows. Kan du være litt mer konkret? Necessary. Magic Mountain. Du sitter egentlig her nå og sier alle de engelske ordene du kan, eller? Yes, Jonathan.